Halla, Forsnorm vi her, og i dag skal jeg lage en liten infovideo. Jeg skal bare informere dere om at jeg skal liksom lage en ny server igjen. Jeg beklager det, men jeg skal ta backup av mappa, så jeg skal få, hvis noen vil ha tilbake hjemmet sitt, så skal jeg få prøve å få til det. Så, og dere kan få mange av tingene dere hadde før. Så, ja, men her er i hvert fall den nye spawnen som jeg tenkte å bruke. Og jeg tror det her er bare sånn, det er bare at det er litt sånn feil buff med chunking og sånn, men så skal jeg skrive noen regler her og sånn, og serveren åpner i dag, håper jeg. Og så her er shop, så er det mat her, matbord over hele her. Så er det sånn som kommer senere. Så kan du kjøpe litt av hvert her. Så skal det være en vei bort hit igjen, som skal være portals og sånn. Så jeg tror det blir ganske bra. Og det skal bare være basert på, så er det, hvis jeg ikke nevnte det. Så ja, nå spiller jeg på privatserver, siden jeg driver og gjør det der, så. Og nå er det sånn at dreping og sånn, det er lov om natten, eller sånn PvP er enablet om natten. Så hvis jeg gjør slash night, da skjønner jeg liksom, da kommer det sånn psh, og så står det, det er natt, PvP er aktivert. Og da kan dere drepe hverandre. Og når det er dag, så kan dere ikke drepe. Så pass på om natta så dere ikke blir drept. Og vi skal ha factions, eller en annen måte å beskytte huset på. Så ja, jeg håper dere kommer til å like det. Så skriver jeg på Facebook når jeg åpner serveren. Og den åpnes i dag. Men det er bare alfa eller beta. Så ja, men da var det egentlig det jeg skulle si, så følg med på Facebook, så snakkes vi. Ha det bra!